Vi starter opp igjen. En liten kommentar til denne hastighetsmålingen som vi da hadde på pitotrøret. Det skal jo da være på snuten av et fly. Du ser de små tynne blyantene på, enten på flyvingen, eller så stikker de litt ut fra flykroppen, eller helt i front. Når vi satte opp det her, så satte jo vi oss ombord i flyet, og så ser vi det relativt. Så da kommer hastigheten her, og trykket. Og da hadde vi fra Bernoulli her borte, P på ro, vi hadde hastighet i annen halve, var lik stagnasjonstrykket, og ikke noe hastighet i punktet S. Det er når du ser det relativt. Se det der fra bakken. Hvordan ser det ut da? Jo, da kommer flyet. Og flyet har en hastighet uendelig. Så her er det relativt. Her er det absolutt. Men skal det spille noen rolle? Ja, se hva som skjer nå da. Hvordan skal vi tenke det her fra bakken? Ja, da må vi jo på en måte få koblet det som er her borte foran flyet til stagnasjonspunktet. Du skal ikke så veldig langt foran et fly før du finner helt uforstyrret forhold, så du trenger ikke å gå så mange meter. Men hvordan vil uttrykket vårt bli nå? Jo, da har du forholdene borte uendelig. P uendelig på ro. Der er det stillestående luft, ingen hastighet der. Skal være lik forholdene i stagnasjonspunktet. PS. Og der har vi også en hastighet, fordi punktet i seg selv beveger seg jo. Så hvor er feilen? Hvem av de to der er riktig, og hvorfor? Ja, her kommer jo flyet og bryter seg vei gjennom luften. Og da får lagd en strømning rundt flyet. Her ser vi som om flyet står stille, og det er vinden som treffer flyet. Men det er jo egentlig samme problem, er det ikke det? Denne her er riktig. Så det vi regnet i forrige time, det var helt i orden. Denne her er feil. Og det ser du vel egentlig også av uttrykket. Du vil få et stagnasjonstrykk som er mindre enn omgivelsestrykket. Du får jo nå minus u i annen halve på den siden der. Det gir ikke mening. Men hvorfor er den galt? Hvilke forutsetninger er det vi har forbrutt oss mot her? At det ikke er stagnasjonspunkt? Ja, nei, du har jo ikke et stagnasjonspunkt som sådan. Men her kan vi nå bare kalle det for punktet S. Og selv om det da beveger seg, jeg er stadig interessert i trykket i det punktet. Selv om man da har en hastighet. Så det må være lov. Nei, det er ikke det som er problemet. Ikke noe med friksjon å gjøre. Det er ikke enkel den der. Her sånn, så fikk vi jo en strømning fint og vakkert rundt flyet. Det vil vi jo få her også. Når flyet brøyter seg vei gjennom lufta. Men det er ikke noe strømning foran flyet. Der er det bare stillestående luft. Det går ingen strømlinje her. Nei, det er ikke noe energi inn i bildet. Det er rett og slett det faktum at skal du få lov å bruke Bernoulli her sånn fra et punkt til et annet, så må du gå langs en strømlinje. Og der er det ingen strømlinjer. Forbudt. Så det her er tull og tøys. Ingen strømlinje. Ikke sant? Det er ikke noe strømning som kobler disse to punktene til hverandre, som da skal tilsi at de skal ha samme Bernoulli-konstant. Alle med på den?
Så det fort gjort å gå I fella med Bernoulli, det sikkert. Vi skal ta en vei, en måte å utvide Bernoulli på. Det hentet fra eksempel 5-10. Vi skal se på kompressibel strømning. Fordi I eksempelet her med et fly og det luft, der det jo fort spørsmål. Hei, får vi lov å regne tettheten konstant da? Flyet har jo brukbare hastigheter. Så den bør vi absolutt undersøke. Det jeg vil nå ha, det en kompressibel versjon av Bernoulli. Hvordan finner vi den? Jo, vi hadde en gang, før vi kom helt fram til den, Bernoulli på formen dp over ro. Og så integralet av det. Og da integralet fra et punkt 1 til punkt 2 på en strømlinje. Det var jo sånn vi løste den, så sa vi at tettheten der var konstant. Da blir det bare integralet av dp, som p. Det samme med de andre leddene, men de kan vi nå løse allerede. Det ikke noen forskjell om det kompressibelt eller inkompressibelt der, så disse leddene blir de samme. Så det her en kompressibel utgave av Bernoullis ligning. Nå har vi utvidet litt. Så da spørsmålet med en gang. Integralet av dp over ro. Ja, den klarer du ikke å løse før noen forteller oss en tilstandsligning. Vi må ha en ligning til. Det jo to ukjente funksjoner her. Så den integralet klarer vi ikke før noen kommer opp med en tilstandsligning. Så hvis vi nå sier at det her en adiabatisk prosess. Skal ikke ha noe varmeutveksling med omgivelsene, ikke noe sånt tull. Da kan du sette opp her at P deler på ro opphøyd I en K konstant. Og denne K-en, den da disse varmekapasitetene, CP og CV, som for luft cirka lik 1,4. Den der kan vi bruke og klare å lage oss et og løse dette integralet her. Så da vil integralet av dp over ro, den vil bli k over k minus 1 p over ro. Der har du en adiabatisk variant, kompressibel variant. Og så tar vi det samme problemstillingen. Ikke absolutt, det var dårlig idé, vi må se det relativt. Og så vi nå på jakt etter effekten av kompressibiliteten. Når vi da skal finne stagnasjonstrykket der. Skal vi se hvordan den tar seg ut. Så nå sender vi inn, vi har en hastighet, uendelig, trykket borti uendelig, og nå har vi også en tetthet her borte I uendelig. Nå vil tettheten få lov til å kunne varieres. Og her har vi nå snuten på flyet vårt, eller legeme, eller hva noe enn det og så får vi en strømlinje som treffer akkurat stagnasjonspunktet, og resten strømmer fint og vakkert rundt det legeme der. Så der har vi nå problemstillingen. Oppgaven vår. Finn ut hva som foregår I stagnasjonspunktet nå. Nå vil jeg ha temperatur. Jeg vil ha temperaturen I stagnasjonspunktet, og jeg vil ha trykket I stagnasjonspunktet. Så her borte har vi da en eller annen omgivelsestemperatur. Men snuten på flyet kan faktisk bli varm. Så den skal vi også finne ut av. Da setter vi opp, som før, Bernoulli langs denne spesialstrømlinja fra borti uendelig, som treffer stagnasjonspunktet.
Hva er nå forholdene borte I uendelig? Jo, da har vi nå et trykk ledd som ser slik ut. K over K minus 1. P uendelig på ro uendelig. Der har vi også en hastighet. Uendelig. Og så har jeg ikke noen potensiell energi. Den bryr jeg meg ikke om. Det der skal være lik forholdene I stagnasjonspunktet. Da må jeg ha den samme brøkken der. K over K minus 1. P stagnasjon over ro stagnasjon. Dette ser jo ikke helt bra ut. Jeg har jo flere ukjente her. Hvis jeg kjenner forholdene borti uendelig, det greit. Men her det to ukjente. Så vi mangler en ligning. Så her ser vi nå at lufta den oppfører seg som ideell gass. Ideell gass. Trykket lik ro ganger med gasskonstant ganger med temperatur. Trykket absolutt, temperaturen også absolutt I Kelvin. Den kan jeg bruke. For P over ro, tar vi nå fra ligningen her. P over ro, det jo det samme som R ganger T. Så her har jeg nå R ganger temperaturen ute I uendelig. Og den der, det blir da samme gasskonstant, men temperaturen I stagnasjonspunktet. Sånn må det bli. Så hva blir stagnasjonstemperaturen da? Vi deler på en R her sånn, og så må vi da hive denne brøkken på andre siden. Så hva får vi? Du får T uendelig. Og så får vi et plussledd herfra. Som da kommer til å se ut noe sånt som K, K minus 1, så må vi gange med, skal vi se, vi har U I annen, og så har vi 2, og så har vi en R der også. Sånn ser han ut. Hvis jeg husker riktig. Dra temperatur uendelig utenfor her, så skriver vi den der om litt. Da skriver vi den på formen 1 pluss. Ja, vent nå litt. Nå var jeg litt kjapp her, var jeg ikke det? Jeg må gange hele ligningen med K minus 1 over K. Så, sånn må det være. Ja. Så her får jeg nå K minus 1. Og når jeg har dratt en temperatur utenfor, så vil jeg jo her under få en K, en temperatur og en gasskonstant. Slik som det. Og så har vi U I annen uendelig halve. Slik som det. Der har vi den. Den der kan vi skrive om litt, fordi det som står her, det kan vi nå bytte ut med en lydhastighet. Lydhastigheten I en gass. Bruker gjerne lille C for den. Den går som roten av denne adiabatkonstanten gange absolutt temperatur. Gange universell gasskonstant. Så der står faktisk lydhastigheten I andre. Det jo fine greier. Så da kan vi skrive TS lik T uendelig. Og så ganger vi med 1. Pluss, og hva får vi her nå? Vi får en K minus 1 halve. Og så jeg hastigheten til strømningen. Delt på lydhastigheten, så det der opphøyd I andre. Hastigheten til strømningen delt på en lydhastighet, det kaller vi for et Mach-tall. Rett og slett
hvor stor er hastigheten din relativt til lydhastigheten. Og ikke sant, makttall lik 1, så går du gjennom lydmuren. Og makttall større enn 1, så vil du da få supersonisk strømning. Hvilke tallverdier snakker vi om her da? Hvor stor er den der? Den var 1,4, så har du 0,7, og halvparten av 0,7. Det blir jo da en 0,35. Så hvis du har lave hastigheter, ikke så veldig store, så ser du justeringen her blir ganske liten. Den er nesten ikke noe å bry seg om. Men hvis makttallet blir stor, større enn 1 og oppover, da kan det her bli en formidabel temperatur. Se på romferja. Romferge som kommer inn fra verdensrommet og treffer atmosfæren. Helt ytterst så er det litt tvilsomt om vi får lov å regne med disse ligningene i det hele tatt, for der er lufta såpass tynt befolket med partikler at det er ikke helt sikkert denne kontinuumsmodellen vår er gyldig. Men kommer litt ned i atmosfæren, at vi får lov å begynne å regne kontinuum, så vil du ha et makttall som ligger av, kan være oppe i 25 faktisk. Kommer inn med en voldsom hastighet. Og hvis du setter inn makttall 25 her, da får vi en temperatur TS som var lik, hva var det jeg fikk? 21.000 grader Kelvin. Hvilket sier at det er umulig for en romferje å komme tilbake igjen på jorda. Det var jo litt sørgelig. Men regnestykket er riktig nok. Heldigvis for astronauter, så vil, når temperaturen begynner å bli skikkelig varm på snuten, så kommer nitrogendioksid, oksygen, de kommer til å deassosiere, eksitere, så de suger en del varme. Og i tillegg, du får stråling når det begynner å bli varmt her, som da også kjøler litt. Så temperaturen i praksis ligger rundt en 2000 Kelvin. Men varmeskjold, ja, absolutt tiltrengt. 2000 grader er ganske heftig. Det var temperaturen. Hva nå med trykket? Vi ville ha en adiabatisk prosess fra strømningen borti uendelig til stagnasjonspunktet. Så da kan vi sette opp P stagnasjon på P uendelig. Kommer til å være det samme som tettheten. Ro i stagnasjonspunktet, delt på ro borti i uendelig, opphøyd i denne K-en. Så det er den adiabatiske. Hvis vi nå også bruker ideell gasslov, det må jo være lov, så kan jeg få stagnasjonstrykket der, sette inn ro-stagnasjon, gasskonstant, temperatur-stagnasjon. Og for P uendelig setter jeg nå inn ro-uendelig, gasskonstant, temperatur-uendelig. Så den ligningen der kan vi da trikse litt med. Gasskonstanten faller. Så vi får TS på T uendelig. Den kommer da til å bli lik, hva blir han? Ro. S på ro uendelig, og da mener jeg det blir en K minus 1. Du har K der, og så har du en ener der. Så deler du på den faktoren ro S over ro uendelig, så skulle det bli slik. Og de der tetthetene der kan vi jo nå ordne opp.
bare snu rundt på det og finne ro S på ro uendelig. Som da blir lik temperaturforholdet til S på T uendelig. Det må da bli 1 over K minus 1. Noe sånt som det. Da kan vi endelig finne ut hva trykket for noe. Bare setter inn der, den vi fant her. Der får vi temperaturforholdet. Det S på T uendelig. Opphøyd Y, nå hadde jeg en K der allerede, og der får vi K minus 1. Så det blir K over K minus 1. Sånn blir det. Som da lik. Temperaturen, den hadde vi her borte. K minus 1 halve, makttallet. Makttall i andre, og så hele den der nå opphøyd i K over K minus 1. Sånn, der har vi den. Så fra den der kan vi jo nå finne ut, ok, hva blir stagnasjonstrykket vårt? Det kan du jo gjøre hvis du bare er interessert i tallverdiene. Her er jeg litt mer interessert i å se hva er effekten av dette makttallet. Hvis det nå skulle begynne å bli stort. Så jeg skriver om den der ved hjelp av en liten rekkeutvikling. Rekkeutvikling. De finner jo sånne cirka formler i Rottmann, blant annet. Så du har et eller annet 1 pluss x opphøyd i en liten eksponent. Så hvis x'en der ikke er så veldig stor, altså han er mindre enn 1, så kan du si at det her kan skrives som 1 pluss n ganger med x, pluss, og så kommer det n minus 1 over 2 fakultet, x i andre, og så videre, og så videre. Så det her er sånn typisk fysikerjuks. Du tar et komplekst uttrykk, rekkeutvikler, og så beholder du bare de første leddene. I verste fall bare det første. Så hva får vi her da? Den der kan vi nå tilnærme med. Vi får 1 pluss, og så får vi denne eksponenten her, ganget med det som står her allerede. Da forsvinner jo k minus 1, så vi står igjen med k halve, makttallet i andre. Og neste ledd kommer til å bli et eller annet med makttallet i fjerde. Så selvfølgelig, rekkeutviklingen her er ikke gyldig hvis makttallet er større enn 1. Det må være mindre enn 1. Så hvis vi nå skriver det om litt, P-stagnasjon er lik omgivelsestrykket pluss, og så hadde vi, hvis vi da setter inn igjen, ja, nå har jeg vel pusset ut alt for mye, men den skal nå være der, så du kan skrive den på formen en halv ro uendelig ved uendelig i annen. Så vil du få 1 pluss en fjerdedel makttall i andre, pluss også høyere orden. Så der vil du se effekten av kompresjonen. Og som en regel, som en tommefingerregel i faget her i hvert fall, så sier vi nå, hvis makttallet er mindre enn 0,3, så du holder deg under 30% av lydhastigheten, da kan du bare glemme denne korreksjonen her. Så makttall lik 0,3. Hvor stor blir korreksjonen? Makttall i andre 0,09, og så skal du ha en fjerdedel av det. Så det her blir 0,03 cirka.
Så blir det mindre enn det jo. 225 skal det stå der. Så du ser det ikke 3% justering engang. Som andre ord, makttall 0,3 eller mindre. Neglisjerbar justering. Det betyr ren inkompressibelt. Hvis makttallet mindre, sånn cirka lik 0,3. Det bruker vi som grense i faget her. Og det svært sjelden at vi har så store hastigheter i våre problemer, at vi kommer over 100 meter per sekund eller så for gass. Så det her sjeldent noe problem. Hvis det et problem, så har vi formler for å regne på det, ja. Spørsmål til den der. Ok. Vi skal tilbake til eksempel 5.2. Det var et veldig tidlig eksempel i boka med tømmetiden for en tank. Men jeg synes ikke det var riktig å ta den da, men nå kan vi ordne den. Så vi har et svært reservoir, og så skal vi slå et hull i bunnen på reservoaret, og så skal den tømme seg. Hvor lang tid tar det før den tom? Det oppgaven. Eksempel, tømmetid. Og det den tømmetiden her vi skal finne. Så vi har et kar. Og så slår vi hull i karret. Slik som det. Og så strømmer det ut her. Her har jeg en fri overflate. Her har du atmosfæretrykk, men det har du jo utenfor her også. Vi har en tyngdekraft, G. Og så har vi en dybde i dette karret vårt, med en dybde H, som nå ikke konstant. Det en funksjon av tiden. Så vi skal finne tiden det tar inntil den H-en der ligger null. Når det karret tomt? Vi kommer til å trenge et overflateareal. Tversnittsarealet på selve tanken vår. Og så kommer vi til å trenge åpningen her. Der har du også en liten A-åpning. A-out. Og her har du en hastighet V-ut. Der problemet. Den der har vi jo sånn sett kikket på før. Og hvis vi da frekke, så sier vi at det stasjonært. Vi tilnærmer det her med stasjonær strømning. Tilnærmet stasjonært. Det jo ikke helt riktig. Han skal jo tømme seg. Men hvis det åpningshullet ganske lite, så vil den tømme seg veldig langsomt i hvert fall. Da. Så vi kommer til å jukse her. Tilnærmest stasjonært. Og så tar vi nå Bernoulli langs en strømlinje. Fra overflaten til utløpet. Så jeg sier her går det en strømlinje. Helt opp til overflaten. Så her punktet 1, og her nede punktet 2. Så vi tar Bernoulli fra 1 til utløpet 2. I punktet 1, der har jeg atmosfæretrykk. Det væske vi snakker om, så det inkompressibelt. Ikke noe K over K minus 1 her. Jeg har en hastighet der oppe som jeg nå tilnærmer med 0. Det jo litt løgn. Jeg har jo en liten hastighet her oppe, ikke det? En liten V1. Men han veldig liten.
Så jeg tillater meg å fjerne den. Så har jeg potensiell energi der oppe. Den er stor. GH. Selv om nå den H-en der varierer med tiden. Skal være lik forholdene med utløpet. Der har vi også atmosfæretrykk. Fri stråle ute i friluft. Midt inne i strålen så er trykket lik omgivelsestrykket. Jeg har en hastighet der nede som heter V ut. Og jeg har null potensiell energi. Når jeg da har lagt Z-aksen min akkurat i bunnen av tanken. Og du ser trykket faller, og vi får igjen det som vi kalte for Torricellis lov. Hastigheten ut er lik roten av 2G ganger med H, der H nå er en ukjent funksjon av tiden. Så jeg tillater meg å bruke den der videre. Hvis vi nå hadde tatt hensyn til den lille V1 her oppe, hvordan skulle vi klart den? Jo, vi kan koble hastigheten V1 og V ut ved hjelp av massebevarelse. Hva sier massebevarelsen? Jo, det som strømmer ut her nede i kubikkmeter per sekund, altså en volumstrøm ut, må jo da bety tapt volum her oppe på overflaten. Så jeg kan sette opp direkte den lille hastigheten i overflaten, en V1. Hvis jeg ganger den med hele tversnittsarealet der oppe, det store A-en, da vet jeg, eller får et mål for hvor mange kubikkmeter per sekund som jeg mister der oppe, må være lik det jeg finner igjen ved utløpet. Så det må være V ut ganger med A ut. Så det er massebevarelsen i oppgaven her. Og siden arealforholdet nå kommer til å være stort, så sier det seg selv, den V1 der, han kommer til å være veldig liten. Så det er klart, i denne ligningen her, så kan du ikke si at V1 er tilnærmet lik null. Det blir meningsløst. Fordi A-en er så mye større enn utløpsarealet. Men i Bernoulli, hvis vi nå skulle ha hatt han med, hvordan ville han ha blitt? Det hadde stått en V1 i annen halve her, så i stedet for V1, så bruker jeg nå det som står der. Da får jeg V ut i annen halve, og så kommer dette arealforholdet opphøyd i andre potens. Må lure inn den sånn, da. Da heter han A ut på A. Den skal jo da også opphøyes i andre. Og det arealforholdet der, det er et bitte lite tall. Opphøyd i andre, så blir det så lite at ingen ser det. I hvert fall med litt fet bakgrunnsmusikk, så er det ingen som merker det at vi har sløyfa den der. Men du ser, vi kunne ha tatt det med. Det hadde ikke vært en umulig oppgave. Så jeg må ha med en liten pluss for den gen der. Svaret blir jo bare litt justert. Hva får du? Du får, skal vi se, V ut. Og så må da det leddet også komme på andre siden. Så får du roten av 2GH av T delt på. Og så vil det her bli 1. Så kommer det minus dette lille arealforholdet. Gjør ikke det? Jo, 1 minus A ut på A opphøyd i andre. Så sånn burde han egentlig sett ut. Men som sagt, den her er så liten at det er ikke noe å bry seg om. Du ser, hvis han begynner å bli stor, ja, da bryter jo systemet sammen her. Men da gjelder jo ikke ligningen heller. Da får du ikke lov å bruke Bernoulli på den stasjonære formen der, det er forbudt. Ok, jeg tillater meg å bruke den der videre i oppgaven, og jeg må bruke den der. Det vi skal finne, det er tømmetiden. Og for å finne den, så må jeg egentlig finne denne funksjonen her. Hvordan ser den ut? Ja, den inngår jo ikke akkurat i ligningene her ennå. Så den blir jo litt vanskelig, gjør den ikke det? Hvordan skal jeg finne den? Se på den hastigheten til overflaten. Det er jo synkehastigheten på den. Hvor stor er den? Ja,
Han som synker med konstant, nei, unnskyld, ikke konstant hastighet, en V1, men veldig liten, men han der. Hva endringen av denne her? Per tid. Nei, unnskyld. Nå roter jeg veldig her. Det der lik endringen av denne H-en min per tid. Nå vet jeg at han blir mindre og mindre, så jeg må ha en minus der. H-en der kommer til å bli mindre og mindre, så han lager en positiv hastighet nedover. Og fra V1, fra massebevarelse, finner jeg nå den uttrykt som en V ut, ganget med dette arealforholdet, slik som det. Og V ut, der jeg altså så frekk at jeg sier den der god nok. Roten av 2GH, arealforhold. Sånn. Da har vi her en differensialligning for den ukjente dybden H. Den må separeres, så jeg samler H-ene på en side. Da tar jeg bare roten av H her. Altså H opphører i en halv. Da får vi på andre siden, flytter minusen over, så står det her roten av 2G. Jeg har arealforhold. Jeg har en DT. Der det bare å integrere. Og integrale av H opphøyd i en halv. Unnskyld, opphøyd i minus en halv. Det må bli et eller annet med 2 H opphøyd i en halv. Da den integrert. Hva får du på andre siden? Ja, det her jo bare konstant, så det jo ikke noe problem. 2G, A0 på A, ganger med tiden T, pluss en interasjonskonstant. Den tar vi på strak arm. Når T lik 0, så må jeg jo ha en eller annen startdybde. Så hva skal vi si? H lik H0. Ved T lik 0. Det må jo noen få lov å fortelle oss. Hva var startdybden? Så det betyr her sånn må det da stå 2 roten av H0 som interasjonskonstant. Der skulle vi ha den. Vi skal finne tømmetid. Så hvordan blir den? Tar dette leddet på andre siden, så blir det positivt. Da dukker han opp her. Så det må da bli 2. Så får vi roten av H0 minus roten av H. Det var de to. Delt på en masse saker her. Roten av 2G. Arealforhold. Slik som det. Så lang tid tar det å gå fra startdybden H0 ned til en eller annen vilkårlig dybde H. Tømmetid. Det vil bli når H lik 0. Da blir jo det her litt lettere. Da får jeg en tømmetid T som jeg kan skrive. Skal vi se, slå sammen kvadratrøttene. Toeren går inn som et firetall, delt på 2, så det her skulle det bli 2H0 over G. Ganga med, snur den der opp, så det blir A over A0. Så lang tid tar det å tømme karret. Spørsmål til den. Så vi har brukt massebevarelse, vi har brukt Bernoulli. Så hvis vi nå gjør et kjapt forsøk, kan ta det her. Ta en melkepakke, 1 liter. Den ser sånn ut.
Og den sånn cirka 7 ganger med 20 centimeter. 7 ganger 7 50. Ganger med 20 så får du noe med 1, så den der vil være 1 liter. Så punkterer du den med en blyant. Standard blyant har da en diameter på 7 millimeter. Så her har vi centimeter og centimeter og centimeter. Det bruker jeg som tallverdier her på disse to tversnittsarealene. Og da får jeg en tømmetid på 25 sekunder. Fikk jeg gutta i labben til å lage en melkepakke. Så vi fyller den med vann. Det helt fullt. Åh, vi må ha mer. Det noen som har sekundviser på klokka? Eller på mobilen? Har du? Så når det har gått 25 sekunder, så sier du nå, ok? 1, 2, 3. Tusen, 2000, 3000, 4000, 5000. Vi bommet med 5 sekunder. Så hva galt? Her har vi også forbrutt oss mot noen forutsetninger. Selvfølgelig, jeg har regnet stasjonært. Det er ikke riktig tilfelle. Men den feilen er faktisk ikke så stor i det eksempelet der. Her er det også med friksjon, det har jeg ikke tatt hensyn til, gjør også at det blir litt langsommere. Effekten som gjør at klokka ble litt feil, det er åpningen på det hullet. Når du har en sånn skarpkantet åpning som det der, så skal væsken komme seg ut gjennom det hullet der. Da er hullet ikke 100% utnyttet. Fordi du kommer til å få hastigheter sånn sidelengs inn her sånn, så den effektive åpningen sammenlignet med selve åpningen, den kommer til å bli litt mindre. Så jeg burde ha justert dette åpningsarealet her med kanskje, si han er bare 80% eller 90% av A0. Da treffer du alldeles glimrende. Vi kommer tilbake igjen til sånne justeringer litt senere. Ok, da stopper vi der.